Nå helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. So, who is this Thanos guy anyways? You even try to hurt the child and see what happens. This is the way. Kid, you stay here. This won't take long. Is that really the best you've got? That was such a shame, Venom. I thought you were supposed to put up a fight. Oh well, beggars copy choosers. Nå helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer og drikker stopp på meg, så jeg lener meg til